Hei, du er den største babyen jeg noen gang har sett. Blir du med å plaske litt, megababy? Du tar ikke meg. Nå er vi sitte på føttene våre, men vi skal ikke skvise noen. Få ham mot elven der han ikke får ødelagt noe. Bra trekk, Cat Noir. Det virker som den romantiske daten med Adrian har satt på vent. Vi tar pause for en episk kamp med Cat Noir i stedet. Tiki, på med flekkene! Ha! Hei på deg, kattepuss. Jeg ser du ikke har det rette håndlaget med småbarn. Har jeg rett? Hva mener du? Vi koser oss med å leke harn, jo. Akumaen er sikkert i armbåndet hans. Gigant Titan, pass deg for den veldig slemme ladybug. Oi, hva kan man si? Du har ikke godt håndlag med småbarn, du heller. Fin flytur. Ha-ha. Bare så du vet det, har jeg aldri vært barnevakt for noen som veier mer enn 10 tonn. Ny plan. For å roe ned en baby er det bare å sette ned en lekegrind. Og hvor har du egentlig tenkt til å finne en stor nok lekegrind? Eiffeltårnet. Vi sperrer han inne med jojo-tråden min og tar en vuggesang. Du kan sikkert den. Vi kan lese en godnatt-historie og lage koselyder. Brr, brr. Og så når han holder på å sovne, blam! Da tar du kataklismen og ødelegger armbåndet hans. Interessant idé, unge dame. Men hvordan har du tenkt til å få han dit? Har du ikke en enklere plan? Hva med å bruke lykketingen din? Hvis det er for vanskelig for deg, så bare gjør som jeg gjør. Juhu! Her borte, lille venn! Når vi har han i lekegrina, skal jeg synge en fuggesang. Vi skal få roet han ned, ikke sprekke trommehinnene. Hva? Jeg har en bra stemme, altså. Jeg skal mjau en serenade for deg en vakker dag. Også leke med biler da jeg var liten gutt. Se, han går til lekegrinna helt av seg selv. Bra jobba, kattepuss. Hvem hadde trodd at Ladybug og Cat Noir var superhelter og barnevakter? Finn ut om denne store babyen tar knekken på dem ved å se Miraculous på Disney Channel.